Det er lite å utsette på presisjonen når Seabed Rig demonstrerer verdens første fullrobotiserte borerigg. Men tross navnet ser det nå ut til at teknologien kan bli svært nyttig og overvannflat. Utgangspunktet for Seabed Rig var jo å lage en rig som skal ned på havbunnen, men etter hvert som industrien så at det er fullt mulig å lage disse robotiserte løsningene for bordekket, så kom jo fort spørsmålet, kan vi ikke få dette på de konvensjonelle installasjonene på flytere eller faste installasjoner offshore eller på landrigger. Så planen nå er å bruke teknologien og kunnskapen og designe og produsere et fullskala topside EX-sikkert bordekk, som vi ønsker i løpet av 2013 og foreta en prøveboring med Oppesjå Iris på siden av Ulriggen. Det vil da være en teknologi som kan gå ut på eksisterende installasjoner offshore eller onshore. Teknologiprosjektet er blant landets mest omtalte. Et samarbeid med NASA er allerede på plass, og det er potensielt grensesprengende arbeid som blir gjort på anlegget på Forus. Vi tar i bruk helt nye teknologi inn i oljebransjen sin borevirksomhet og fokuserer på å bruke robotiserte løsninger i stedet for å bruke fjernstyrte løsninger. Så det betyr at vi tar vekk personell som en sånn flaskehals i prosessen, og så lar vi autonome maskiner og roboter gjøre jobben i plassen. Det betyr jo masse for HMS. Vi trenger ikke å ha folk på boredekk. Som dere så, så er hele boredekket det er avstengt og låst, så det er ingen som slipper inn der. Seabed Rig har kommet langt i arbeidet med å sikre de 100 millionene som trengs for å fullføre neste fase av utviklingen. Ja, nå er vi jo inne i en fase der vi skal få på plass finansiering for det vi kaller fase 3 da. Og da vil vi være finansierte med støtte fra bransjen, der vi får direkte støtte fra noen av de store internasjonale oljeselskapene. Vi får støtte fra Demo 2000, og vi får en del støtte fra Statoil, som for øvrig er en av de store støttespillerne og medeierne i Seabed Rig. Og så er vi også ute og arbeider med å få på plass en finansiering fra kapitalmarkedet for den siste biten av fase 3. Hvor lett har det vært? Ja, vi har vært inne i en sånn fase der det var litt vanskeligere å hente penger enn det har vært tidligere, men det ser ut som vi skal få dette greit på plass, og nå er vi inne i dialog med forskjellige aktører for å finne ut hvem som blir den neste investoren. Da. Og hvor mye vil det sånn totalt sett koste ut av denne teknologien? Vi har et budsjett på rundt 100 millioner for den neste fasen for fase 3.